Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er det en mat på lørdag video. Oppskriften i dag er veldig lett og veldig kjapp å sette sammen, men det er noe av det beste jeg og vet å spise til lunsj, så derfor tenkte vi at vi skulle dele det med dere. Dette er en mozzarella, tomat og avokadosalat. Jeg har stjert oppskriften fra Jim Chapman. Jeg linker kanalen hans under her. Jeg så han laget i en vlogg en gang, og så har jeg og Guru på en måte bare gjort det samme, egentlig. Du trenger avokado. Vi bruker to stykker når vi skal lage til meg og Guru. En mozzarella. Cherrytomater selvfølgelig. Over så har vi balsamico eddik og pepper. Og som litt sånn ekstra som du kan velge å ha oppi eller ikke ha oppi, så kan du da for eksempel ha bacon-terninger, eller du kan ha tunfisk. Du kan velge å dele opp avokadoen akkurat sånn som du vil. Hvis du vil bare bruke en skje og ta det ut, så gjør du det. Jeg bare skjærer forsiktig, så ikke du går helt igjennom selvfølgelig. Sånn, og så bare deler jeg ned på midten, og så er den ferdig oppdelt når jeg skoper den ut av skallet. Igjen, det er valgfritt hvordan dere deler opp ting. Jeg og Guru pleier bare å dele cherrytomatene i fire. Man kan også bruke vanlige tomater. Jeg synes cherrytomater er best. Det er en litt sånn søtere smak på dem, så jeg synes det er bedre å bruke. Men selvfølgelig, man kan bruke hva man vil. Mozzarellaen dere bruker, altså vi bruker denne typen. Jeg vet det finnes også ferdig sånne små mozzarella-baller. De var jeg veldig glad i når jeg bodde i Newcastle, for da spiste jeg veldig mye av salaten her. Og jeg vet at de har dem hvertfall i Sverige. Jeg vet ikke hvordan det er i butikker i Norge, men de har dem nikker Guru bak kamera. Så da er det jo lettere å bruke den og bare dele en mozzarella-ball i to, for eksempel. Men vi må dele opp våres litt mer. Da pleier jeg bare å dele den i to sånn, og så strimler. Og terninger. Så tar vi over litt pepper. Og balsamico eddik. Dere kan også ha på olje hvis dere vil det. Og da er det bare å servere. Vi pleier ikke å blande den salaten her så veldig, for at vi får nok av hver uansett. Peppere og balsamico-eddiken kan du selvfølgelig ta på etter at du har puttet det i serveringsboller, hvis du vil det. I Guru sin salat så skal vi ha litt tunfisk over, så da bare strør vi over det på toppen. Jeg er litt gæren, og jeg tar litt sånn bacon-terninger over det da. Lunsjen er ferdig og klar til å nytes, og det skal jeg virkelig gjøre nå, for nå er jeg sulten. Så det her er hvordan man kan lage en ganske spennende, men veldig enkel lunsj, og det er alltid veldig greit. Det blir kjedelig med vanlig lunsjmat hele tiden, blir det ikke da? Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker matlagingsvideoene våre. Kom tilbake i morgen for en ny video, og så snakkes vi. Ha det!